har endurført okkum til livande vågnar fyrir upprast i Jesu Krist fra degjum. Og var bygg om det, hjelp okkum i heila anda tøynum at vi med kjenna krafterna av upprast hansara, og samfella i lujungun hansara, og få nøyta liv av ut til nutja levnaie, og såleis vinna fram til upprast herra senu, og en avgjug leina tjatt her. Frelskliga sån tøyn, Jesus Krist var han herra, som vi tar livor og rævor, og i einleika heila andans, ein sannur god altor og æver atleir. Og i sin heila i lestur skrivaver i Matteus evangelium 28. kapittel, versene 16 og ut, og ljóvar han så i Jesu navn. Men tar etleve læresvennerne for Galileo, til det fjallet her som Jesus hei sett han og støv. Og da så han, tiltåtar han, men summer ivaost. Og Jesus steg fram og taler til tarra og sier, Mære finnes jeg at valgte i himne og jeg gjør. Fær tog og gjør i alt folkesløyne til læresvenner vinner, vi tar til døypa teg til navns fægersens og sonarens og hins heila i anda. Og vi tar til læra til at halda alt det og jeg har bøy til. Og så er det vidt til atlar det er alt til vera der enda. Og let nokkun jotta okkara kristna trygg. Og i Jesu navne er av nok til djevelen, og atlar gjerningar hans, og atlan etkor hans. Trygg ved av god fægir din alvalda, skapara himmels og jævler. Og av Jesus Krist, Guds einborna son, var han herra, som er givet av heila og anda, åren i heim av Marium Øy, hundstaver under Pontius Pilatus, krossfestor, deigur og gjerravur, nierfæng til helger, sia dagen steg opp fra deigur, færen til himmels, sigande vi høgre hånd Guds fægersins alvalda, hian han kjemur at døma livande og deig. Og av heilagan anda, ein av heilaga allmenna kyrkjo, samfellat herra heilago, fyrirgjøving syndanna, opprasen likamsins og liv altor og æver.
Nadia vil vittig og frie fra gode færre varer og Herren om Jesus i Kristen. Denne tråden vi. Å Jesus Kristus, vi takker deg fire at du kom, at du døde og reis opp og i middel nok. Vi ber til om at du vil være her ved andatøynen og gjøre året livand og gjøre det karst så la vi suttja til Jesus. Vi ber til om sikning og trost hesa løt til tæra som i her og som fylkja vi av strøymingen. Amen. Fattor av Arjun av hola lagsrunne. Fråver han om at han brøkt. Søvan var båren så vel munn av munne av fetron okkar søkt. Så las var ist 90 år av føyngardagen til Sverre, som var hilten i Røranesten. 12 syskjen våre teg, bøttene tja Morstane Mortensen, Morstane Geil og Rekul. Han av Arjun, hon ur Leinon. Bøker kunne være skriva var om hese særlige syskjen, og hever Ole Jakobsen langt å skriva nekra greiner. Syskjene våre i hese rød, Palle, Bette, Nils Holm, Marsten, Rikard, Johannes, Maja, Ola Jakko, Påle, Fritz, Sverre og Dus. Det eldste var født i 1903 og det yngste 1923. 20 år var i middelpæra. Flere kjenner vi arja folk. Bette var gift til Sumpier, Ola Jakko var sjekkmerkare Rikker, busittande og i Svenborg. Påle var diakoner, drukna i 25 år gammal, vi alls. Fritz var versfrøyngur, bo i Rask, Mølle, Midtjylland. Og Dus bo i Kvalsø av Kjelland. Ofta tar seg Sverige om hvordan godt han har haft det. Og har verst, tog vi færre knappa øld atter tøyene her og i bygd okkara atter og i 20. Papi hans her var nek bostor og først ved Lutjabergen, her han var skipare under krunen. Og mammena sier han, en god mamma, et andaligt menneske, 12 bøtt. Brøv skriva i hon rekkelige bøtten om søgnen, som i det det godt verdt. Og i heimesøgnen som hon og mævren bygde av Geil, sørst i 1800-talen, høyde de telefonstø fra fyrste i Arjun. Og handel må eiste være at han fyrste her, og tver mjölkjekur og kjallarinn. Rekul oppalde bødnsøyne vi einleika og kærleika. Valsigna vår fjerne og gjer som mamma sier. Såleis endertog Sverre mamma sin. Og ved sinna lei hei han Abbas sin. Daniel Paula, gamle Palle. Sverre var Abbas av dronker. Settne raste Sverre nest her Abben vaks opp i stønnen. Fyrsta Abben myntes var det bare 4 hus og Arjun. Senast i årene svev han i kammeren til Abben. Han sier, jeg minnes bare godt fra patten årene.
Hetta sier han i fjør sommer. Han myntest med annet vi glede at gjøre kavehus. Vi det mitt og hese årstøyene. Som de gjør det mellom husene og hodthuset av geil. Mamman lammeist, da Sverre var en tutsjara gammal. Og sette det krøv til Sverre og til alle syskjene som var i heima. Han sylte som unger, og i atlaner gjør sjåmauer en som papen. Men da krutjebrast av, sannførte papi hans her heldre færre lærer. Ta månte, hei papen fratt at krutje var just der sjåner i sylte, og i haven med Kina og Japan. Og så var. Han færre lærer i Askam Smyju i fjørde, og utlardur i 34. Hetta året for Sverre så i starv og av verstanen satt ni årene av gømslene til Wilhelm Nielsen. Her var han nær halva ølt. Sverre giftes Tomino Simonsen ur Nesenon i Vestmanna i 42. Det fikk 2 bøtt, Merite og Thomas Palle. 3 ommo og abbabøtt fikk de. Og nu det nødje lenk abbabøtt, og 4 older abbabøtt kom. Tomina andaist i oktober 93. Og i 2005 andaist Thomas Paule bare 55 år gammal. Og i 2016 får Merita 73 år gammal. Fyrir kjøtt, 30 år søyan, skriver blæst i året nå, av sosialen, ta felaie førje etles før var stående, var Sverre vi. Han hei sønna BSA motorsykler fra 30, som angesmenner var kommet til landet vi. Bøten, og abbabøten, og skilje eisen i ånderbøten, har haft lege av hese sykler. Og da i tunnlar landet var åpna i hitt og sa Sverre av syklene, vi eikjenda nummeren til Anders Ant, 313. Ein så rabatsen dotte Sverre vel til hendene. 2 bilmotorer hever han sett ut bakom tja seg. Den ene gjør nå åpent tja glas. Beint at du krutje leie Sverre streim inn i Batnaheim. En milli har jeg sett i ånda ved heime som gav streim til en elmotor som han har sett opp. Et lite vattenverk på Archen. Aktor her var i husene av Geir til fyrste. Han dotte ikke bare vel til hendene, han dotte eiste vel at anse seg selv. Bei vi mæte og helse. Han fyrir vana at svimja kvann morgon. Ståttle vera suttja svimjevinnar, sintja fyrir Sverra og ber hun kvøvo, hold 5 år av dagen, nu fyrir kjøtt, nutje arensøyen. Og i andra sarstovo, her 18 hei sunna råd, kom Sverre fastur fusur, er at hona ser vi bygta månen søgnen. Han var ved at omvæla husene, og former var han eisne og i nøkker år. Talande hetta, er suttja Sverra, som eldsta bilføreren og bygd okkara, er at sleppa og i gamla ekfære Ford A fra 1930, ta i brykven Sandå var tidsen Nuslo i 2016. Bileren stekka i mitt av brunne som binder Archer og havnena sammen. Sverre var nemlig vi gåa årene og gåa tonene vi til å bygge brykv. Som vi öll som i her vel minnast. Hetta var ei kjenne hansara
da han var heima, og da han var ute. Kundaner til Wilhelm Nilsen noto godt av hesson, og starsfelainer. Og alle viner Sverre kunne teka under ved hesson. At tåsa vi Sverre var at være siknavur. Og den som vitja i Sverre får rykare fra honom atter. Sverre gjørtes en som mammasøyn et antlet menneske. Om hetta hever han vittna i noen blæge fra november 2005. Da konan døye kjente Sverre sina avmarsking og hvordan lytel han sjølver vær og lyt han vekna i. Han kjente en ofri i hjertan som fikk han av lunsjast etter gode. Sverre for å genga reglelig i kyrkje og møte her i husen. Etter holden øren åre fikk Sverre til han fri honom långtest etter og en missionsviko og i 95. Her han var sannførter om at det var Jesus som taler til seg. Jeg vil tidse alle skyndertunner av det. Og i trunnet av meg du fruer og regner. Jeg lykker regner som jeg. Sverre kvulte nå i hesson at du trunnet av Jesus ser feiren ikke synder okkara, men han ser sonen. Og vi endan av missionsvikene reiser han seg opp og takkar i Jesus for frelsene. Og dette kvølte ber han hesa bøn at Jesus måtte fylja seg atlar deir syner. Og da han sette seg, sier han, kjente han en åsigande fri. Sverre opplevde at han var kommet bort fra gode, men god har vært seg nær, og har vendt seg til Jesus. Vi takksomme ville Sverre nå tjene Jesus og sige øren fra at du fri og glede han har finnet. Og i nøkker år fikk Sverre løyve sammen vi Vindmånensønnen, Enoch Dan, Thomas Thomasen og Kristoffer Johansen er sinja om alt landet og i Baltjønnen tar fyra. Tar gåest og juli 2005. Og nå tar atler farner heim. Av forsøgnet i Sanktplanen hever familien valgt lyfte Jesu til læresvenner skjønner til atler tøyer. Det vittikken. Atler, det alt til veraldarenda. Sverre beta bøn at Jesus måtte fylja seg. Samma bøn ber Jakob, soner Abrahams, at Gud måtte fylja seg når han flytte fra Esau. God hørte bøn Jakobs, og God hørte bøn Sverre. 16. juli i 2019 vittnar Sverre fire mer og sier jeg eier Jesus og i meg. Det ønsker ivi og i meg. Det er mest ikke. God helder år, og det opplevde Sverre. Han sier opp at God elskar okkom, og jeg elsker Jesus. Vi takk og vi viring vilja vi har som åren lyser fri og minne om Sverre Mortensen. Læt nokken takk og begjenn. Gå og god og himmelske ferie, vi takkar der fire Sverre. Som vi som løyve, ja, synnen veremåte. Omfram synnen tjenest og synnen arbeid har vi bygd opp og vært til sikninger for okkom og land okkara alt. Takk for det som så mange kunne være samt om at vi var ryka og i nærværende sammen med Sverre. Hetta tog Jesus at du ryka i han, så svara. Takk Jesus for alt det som du varst fyr i han, fra baden og åren hans er av,
og til han nu leie egene attor 98 år gammal. Takk Jesus at du vil eisne være okkon trygg. Hjelp okkon nu at ratta ut hender okkara til tøy. Og be til om fyrirgjeving og hjelp og frelse. Gå Jesus, takk for at du høyrer kvarja bøn, eisne hana som byen verer i stytlen. Takk Jesus for atlar gavetøyner. Amen. Nu for at heir alle og Rune er sint og spæle. Sverre var nemlig eisne virkjen og i Ertjakåren og i flere år. Kjær så vel. Etter innskje fra den elverande, så ville det at Arjafar skulle sunge en sang som veldig tomte, men som det vet så det ikke til. Men Rune og jeg har så lov at synge henda sangen som Sverre tomte om mynter jeg var. Og hesten handler om troarenar strøy og troarenar glede. Og vi synes han er samme anta som tar fyra sunker ved Einar i Rødt. Ja, du
Så vi takk for sanchen og spille. Vi sier nå neste sanchen og arskenom. Og vekna teg og være av. Skal jeg takke til kun ødlån som møtt her til gjerraferina tja Sverra. Her det var sunt honom heier og til mon avværande samkjenslån. Til det mong som har tøyt nekv fire Sverra. Og flere tikkare ikke kyrkjene her i det, men til loja av strøymingene. Hjertelig takk tid, familie og viner som jeg var huksa om og vitja Sverre. Som tykkere sera trofast. Takk tid som har arbeidt sammen vi honom, vært sammen vi honom og i farja etles ekføren, og i svimjehøtlene, og i andrasarstovo, her og i kyrkje og misjonshusene. Det har alt mistet en gåan vi. Tori, Gift Bircher, minnest Abban. Jeg slipper vi Abba flåt og nølsja fire våre gåar løter. Og å være her og geil sammen vi Abban og ommene ta i pannekakene stå av bornen
men nekka sérstakt. Eisne var Sverre så jobbsammer mot det her, ta i støylar skulle skrivast, tog som vi visste hoflå i heian godt, og søvnar nekvar. Her var nekvar skriv om, Tori. Og Sverre Johan, tog verre gåe, kunde du ikke være her i det. Du var ein av Trimon, Abba bøttenen. Og du minnest vi baten saman vi Abbanon, ein så Tori. Nekvar og gåar løter høttet dit. Reisbrette gøttene minnes du, ikke minst. Og ikke minst hina ferna ta vi til å gjøre det svarst av fjørnen. Og du visste ikke hva en vet skulle sykla. Og får det så bare at sykla. Og komme fram av sin kjeppert. Og i Nølsja 4. Og det var ikke annar enn Paul Watson som møtte dikken. Og du spurte hva en ved havnen var. Og han peikar tannveien. Sverre, han var et sinter, som du sier, vimme, og i Iva, og da hadde silt han av løte, og møtte en kalpasbåten, måtte Sverre lukka vite om det passade at hatta var kosen til havnar. Og det var rett. Jeg husker jeg lett træt at Paul Watson sa Sverre, så kunne han ikke anna enn kjera hva han kunne fyrir han. Og så kvann sånne det, så får tid på eier nian i vattenbrunnen og Arjun. Det Sverre heies oppgavene at hitja etter hvordan tilstå vi brunnen vekna kommunene. Og så det Mikael, Gifter, Sanno. Og nå nevnte jeg Sverre Johan, han Gifter, Trine. Sverre, at være vi appan under tjattlaren, det var meira tutt. Og at være sammen vi og noen ta og til et arbeid ved syklene, det minnes du særlig. Men først og fremst hetta at få løyve til at sitte av syklene med en appen for vitt her om landet, alt. Til Klaksviker, til Voar, til Sorøyer. Et stortlet her mot endan skal være at Sverre dot i eisen av bæka. Bei bollar og køkker. Og føringar det her, så bjøy han tikkun om han til syn, til det som han sjølver hei virka. Og lækhakna, ja, til hei han sjølver eisen tidsjare, og til botten hei han eisene bæka. Og vaflene til han nevnte til som nekka sérstakt, og Sverre Johan fikk eika vafler vissa til Danmarskar. Og særlig honalir hver annar joladegur. Eit anna her mot endanon, så var Sverre ekvlia skjøter at møta tikkun om okkurst var bråte. God fer vi okkon just såleis. Bråten som vi fer han varliga vi okkon. Og Sverre får varliga om tikkun og okkon öll, men eisni om luter, som til dømes er letja gummi under en skekvartori her sollen var færen. Det var 1, 2, 3. Og stortlet at han har en teltadresse som nemlig er 1, 2, 3. Tid og familjen, sammen med vinen øtlån, her var så nekv god minne om Sverre. Hendan åpna og bløya og takksamma mann. Som Gudmundur Mortensen sier vi med, og i morgon tar vi tante sammen og i Havnarkirkjum, bara utstrålingen fra Sverre gjør det noe vel. Jesus sier tikkun og okkun ötlun som vil være læresvenner hans herre. Er det vi tikkun? Atlar det atler ver aldar enda. Vi dreisas nu og berarne tar færa til kystna standa. Så synes jeg vi breit under nøye vantjer under senasta ørende ved kystan bornut. Vi dreisast.